og hun har kjent Svein like lenge. Og vi har faktisk delt postkasse nesten helt siden kong Olav døde. Men det husker nok ikke alle dere ungdommene som er her. Hans Svein Ny Olav er for en gratulant. Hans Svein Ny Olav. Første gang jeg så deg, Svein, så trilla du inn på tomta her i Lillesand i en knallrød, jeg tror det var Camaro. Ja, rød i hvert fall. M-car. Du bak rattet. Kul M-car-type. Jeg trodde jo selvfølgelig det var din bil. Superkjekkass i stilig bil. Ja, vi snakket ikke noe særlig sammen da. Men neste gang jeg traff på deg, på rutebilen i Kristiansand, så var begge to på jobb for nettbuss. Men jeg hadde en buss som ikke ville gå på tomgang. Og da kom du for å hjelpe meg. M-car-typen fikser nok dette, tenker jeg. Men så når hele skrumekanismen dette fra hverandre og faller ned, noe jeg for øvrig frykta kunne skje, så ble jeg jo litt i tvil da. Mekanikerkvalifikasjonene dine komme deg til gode og inviterte deg hjem. Å, du ankom på motorsykkel. Lånt den også, viste det seg. Kjekk kar i skinndress. Men så måtte du ta en U-sving i gata for å kunne parkere. Og så plutselig så stopper motoren. Og sykkelen velter, og den kjekke skinndresskaren, han ligger og spreller midt i gata. Dette er ikke særlig ålreit. Dette er ikke særlig ålreit. Dette er ikke særlig helt ålreit. Hans Svein Nyboe. Ja, det tenkte nok du da, ja. Ser du rødmer? Så ble vi kjent da. Du flytta ganske kjapt fra kjelleren hos Jarle til Grimstad med meg. Og to annenhver helg barn, masse musikk, og en støvsuger, og en kaffetrakter fulgte med, og en ny tid begynner. Huset fylles med kaffelukt, masse gubbiser, høy musikk, barnehelger, og ikke minst, jeg får servert middag hver eneste dag. Og så lærer jeg noen nye ord og uttrykk. Det regner som himmelen var åpen. Setter du på en kjele kaffe, eller? Jeg skal gjøre det til uka. Jeg hater syklister. Gitarr. Og et aldri så lite knippe vanneord. Og sånn gikk nå 90-tallet. Dette var jo jævlig ålreit. Dette var så himla ålreit. Dette var jo jævlig ålreit. Hans Svein Nybo. Jeg tenker at jeg kanskje kan sammenligne samboerskapet vårt med en båttur. Og en båttur, det kan være ganske strabasiøst. Her kan det være mange skjær å gå på. Men jeg føler det er ganske god greie på dette med båtturer. Ja, og skvalpeskjær. Og de har grunnstøtet på et skvalpeskjær. Og så vrenger hardt babord. Og så i neste øyeblikk oppdager at jammen meg var det ikke nok et skjær der. Ja, så var det vel kanskje litt sånn vi hadde det innimellom da. Men så kom det en sneigedag, og alt var glemt. Vi har virkelig hatt mange sveigedager, Svein. Også på sjøen. Da ble mønstret på familiebåten vår. Tøffetom, som kokekyndig dasstømmer, som du kalte deg selv. Og da tenkte jeg, dette var jo perfekt. Jeg kunne være skipper.
skipperen og styre skuta, og du måtte utføre ordre. Hopp, hopp med trossa nå da, Svein, hopp! Og hva lager du til middag i dag, Svein? Og siden jeg styrte skuta, så kunne jo ikke jeg tømme. Noen ganger er det ålreit, noen ganger er det ålreit, noen ganger er det helt ålreit. Han Svein Nymo. Var det glassen du mente? Ja. Og da har du vel kanskje tenkt at hvorfor i alle dager er det sånn? Hva jeg egentlig gjør i dette? Langt fra alt som jeg synes noe om og synes jeg får til, og ja, nei, matlaging får jeg jo til da. Det å slippe å ta avgjørelser, som en skipper må gjøre, må ha ansvar. Ja, puh, kanskje det var like greit å være kokekyndig dasstømmer da, som hopper i land med trossa. Dette var jo også ålreit. Et sted underveis mista vi hverandre. Vi gikk på et litt for stort skjær. Og det var en kjip tid. Jeg vet at du hadde det veldig kjipt. Du flytta tilbake til Lillesand. Du gjorde noen tapre forsøk på å holde kontakten. Du kjørte mange turer. Lillesand, Grimstad, Lillesand. Langs Riksvei 420. Forbi traktorer og syklister. Og du hater måker, jeg mener syklister! Ja, du har sagt det før og sier det helt sikkert veldig gjerne igjen. Jeg hater syklister! De sykler minst fire i bredda, midt i veibanen og skeiner fram og tilbake og skravler med hverandre og oppfører seg som syklister og tar ingen hensyn til bilisten. Og kom dere vekk og ut av veien! Den er for bilisten, ja, kom dere vekk og ut og... Der fikk jeg vekk litt av sinnet. Tenkte du kanskje det du peisa forbi, og kjapt tok igjen neste gjeng med syklister. Og det hele var i gang igjen. Men så var du heldigvis omgitt av noen gode venner. Noen veldig gode venner. Og de fanget deg opp. Og sakte, men sikkert, så har du bygd deg opp igjen. Du har jo fått oppleve masse turer og konserter og fester og MC-treff og enda flere turer, tenker du kanskje noen ganger. Men noen andre ganger, eller for å si det på en annen måte, Svein, noen ganger, så tenker jeg at dette måtte til for at vi faktisk ganske mange ganger har fått igjen den gode kontakten, fisketurene, middagene, kaffestunden i sola, latter, forståelse, gjensidig respekt. Og da tenker jeg, Svein, at noen ganger er det ålreit, noen ganger er det ålreit, noen ganger er det helt ålreit. Alle sammen blir med det. Noen ganger er det ålreit, noen ganger er det ålreit, noen ganger er det helt ålreit. Noen ganger er det ålreit, noen ganger er det ålreit, noen ganger er det helt ålreit. Hans Svein Nymo. Skål for Svein!